Finn frem nye bremykt i foliepakning fra kjøleskapet. Ta en liten dash I panna. Stek kyllingen på 160 grader. Bremykt inneholder meierismør og raps, som gjør maten god og saftig. Server dine venner, motta komplimenter og anerkjennende blikk. Veldig anerkjennende blikk. Få klemmer, ønske om noe mer enn klemmer, fra alle. Røm til USA når populariteten tar overhånd. Bare for å se at du enda mer populær der. Så da kan du like gjerne stille til valg som president, uten et politisk program. Bremykt steke og bake. Meierismør, raps og ingenting annet.